Hei og velkommen til litt tips og vurderinger opp mot jackpot-runden på Momarken. Dessverre så blir det tåketrav denne søndagskvelden, men vi får gjøre det beste ut av det. 845 000 ekstra er det. Svenskene er med, og det kommer til å bli en god omsetning. Og jeg har funnet en formhest i V65-1 for nummer 3. Lomegant har gjort solide prestasjoner nå på slutten. Sist så sto hun dårlig til i spor 11, og det ble langt bak i haven for Dag Sveinung Dalen, men hesten avslutter egentlig fint, og det gjorde han gangen før også, hvor han var toer bak Birkfax. Det virker som at formen er ordentlig på topp for Lomegant nå, og i et veldig lite felt som V65-1 er, så står den 20 meter foran både Stumneskott og Askmajor, 40 meter foran Teddygutten Støen. Jeg tror det om Dag Sveinung Dalen tester litt på trøflaks, så tror jeg han har muligheten til å komme seg til tet, og da skal det være snakk om en veldig god mulighet, en 12% akkurat nå. Over i V65-3 så dukker Minnestads El Paso opp i banen igjen. Jeg tok en prat med Rebecca Dahlén, som kan fortelle at hesten har vært skadet. Han har fått to hurtigarbeider opp mot starten nå. Han kommer godt forberedt, men det viktigste er at hesten fungerer og at han står på fire friske bein i mål. Men dette er en såpass bra hest, og mot motstand han møter i dag, så synes jeg uansett det skal være snakk om en veldig god mulighet. Dette er en hest som tross alt var toer bak Taekwondo og trava 10 blank for noen sesonger siden, så toppnivået til Minnestads El Paso, det er skyhøyt. Spor 3 sprint, han har egentlig et veldig fint løp på papiret og er et mulig bankeralternativ. Jeg har et objekt i V65-finalen om det er snakk om nummer 10 MV Easy to Low. Hesten har vært matchet mot tøff motstand nå på slutten. Her fra Haneborg-løpet hvor Magnus Tegn Gunnarsen kom på innsiden med MV Easy to Low. Gangnam Style K vinner løpet foran Pantani. Hun møtte veldig gode hester ved denne anledningen her. Nå er det bakspor og blir ikke så hardt betrodd i finalen. Jeg tror at MV Easy to Low kommer til å levere en god avslutning. Vi har en stor favoritt i KLM L'American, men litt stor for mine øyne, og jeg synes at MV Easy to Love har klassen nok til å være med og kjempe i toppen i finalen. Vi er i gang her på kanalen klokken 17.30. Bognene, de må leveres 17:15. Lykke til!